sørme vær i dag. Ja, ja. Lenge siden sist. Ja, nå er det mye. Rett på sak. Hvorfor gikk det? Ja, fint da. 100 000. Ikke lov med det av faren din, da? Nei, det er godt å vette med. Ja, det er litt komplisert da. Ja. Jeg har hørt om den boligimporten som ikke er din da. Hæ? Hvordan vet du om det? Lokalet er alltid oppdatert, vet du. Nei, problemet var at det er ikke mine penger. Men det kommer hjelpe meg, eller? Jeg vet ikke helt, ja. Det kommer svenske også. Du kjenner jo meg. Det er nettopp det. Det er akkurat en kreditors ønskedrøm, er det vel? Kom igjen, da. Det har alltid vært streiter inn mellom deg og meg. Ja, ja, ja. Det er jo greit. Lite lån kan jeg hjelpe deg med. Super, sånn. Jeg renter ikke noe på deg, vet du. Jeg renter på 35%. Du, hør som meg. Hva tar du meg for? En som er veldig skikkelig til å dra igjen. Dra til helvete.